Samejävel! I Norge snakkes det norsk. Det hadde vært digg å slå ned en jævla same. Erstatning, erstatning, erstatning. Sånne ting har veldig mange samer fått høre gjennom livet sitt. Og denne gangen, i 2021, så spør vi spørsmålet. Er det ikke nok nå? Hashtag nok nå-kampanjen mot samehet startet rett før jul. Etter at en ung samedame ble trakassert på bussen, kun fordi hun snakker samisk. Så derfor har vi i Junke snakket med samiske kjendiser og andre viktige samer for å høre hva de tenker om nok nå-kampanjen. Hellen Elias og bror, kan vi få to kommentarer? Kjapt. Ja, det er sånn sak. Er det greit om vi tar intervjuet på norsk? Jeg er en norsk artist, skjønner du. Hvilke forventninger har dere til kvelden? Jeg har vært med på Paradise Hotel, så jeg har skyhøye forventninger. Si det var det verste øyeblikket i hele mitt liv når jeg sa jeg skal på Paradise. Jeg bare, jeg håper ikke du har sex på TV. Men jeg hadde jo det. Hva kan du si om den nye låta som kommer ut? Jeg og noen kompiser og Universe, og vi har jo suttet i studio i noen uker nå. Men sier hun med at hun lager en joik, den la Ola Laulis. Nå er hun joik av meg, dess. Ok, nå er det tekstet la Dargul imot en joik. Nå er det skjedd det her, sammen igjen. Det er Dargul låta, Dargul tekstet, det er Dargul låti. Ok. Vi har sett florere på sosiale medier kampanjen Nok nå. Vent litt. Ella Marie, don lät åkta dig Jonas Olmund den kampanjens. Måla lämma spärrstå med Olmund. Målen likon, alltså jag syns det överväldigande. Stötta den Nok nå. Jag började tänka det Nok nå. Där var jag! Vi läst Felgen Orkester, jag mista Odda, Singel, Jodo, Stikje. Donna var det, farka du är av mig, han är kom misslätt. Farka du är av mig, och du vill. Jag sa man gånger som Odda Klöskull. Swipe up. For faen er det nok. Det er min sang, der, swipe up-sangen. Lær på bau igjen den Oda-kampanjen. Du er vei der. Nei, det kan du gjøre. Det kan du gjøre. Du er ikke noe imot, Jeppe. Det kan du gjøre. Det kan du gjøre. Du er vei gjøre denne måte, vet du. Man er jo mer slett der vei der. Du er vei der. Mon vegar vei. Hvordan opplever sørsamer når det kommer til slike opplevelser? Etter med Donald Trump la matte meg. Det kom jeg jo igjen den kampanjen. Hva er det sant med at jeg ganske? Ja, vi gitt alle kampanjen. Så her er det bare det. Den begynner å gå om at den. Det er bare godt av en tonelig stikk som er litt penetrert. Han svarer, så jeg kan nok nøye. Mä oon niin patsolma. Mä oon käynyt juuri taas tisleä tänne, että kaksi pueriti tiili. Korona, vai mä oon virun. Ei, että kalli näinpä hyöllä täällä jo älikin feste nuora. Täältä kalli jo tilli. Mun mielestä on väri suuntu, tiedäkään jonkin vieläkin nuppi. Ja tota jo niin sä et läkki nuu puere vaimus. Mun en tee kuoppa päältä vaimun lään. Tää hii nuu puere onkin taas. Mä styrin. Nei, det var mye kun sagt. Får jeg si det her på samisk. Alexandra, Tom Hugo, Mille Bukt, Mille Sohten. Så er det veldig. Lekko don bare si han dekker rasist eller kommentarer i dag. Don't han er sam eller? Don tjokk at hans jeg gjør hans samgillig, kanskje. Vi kan da, den dargillig han gjør hans veldig. Kjerti, gole gaja, et nila balus. Du har jo kommet ut med ny musikk, og det er jo blitt en gullgruve for deg, den nye sangen din. Hva har du kalt det? Alt det du gir ut. Alt da? Gruve? Ja, det er jo en metafor. Metafor? Du sa anmeld, du har lært å si det gå inn i. Hva er måten? I etter mot renga. Det er gøy. Ja, man takker jeg har hjelm. Ni tapper jeg så vårt, ikke stispa. Kula. Mun no ennjan du må le. Maittai Helgeland, Nordland ja Saltfjellet. Jos mä saatan jäädä äärän laakai, täällä johtaa nuora neita. Nuora neita.
2021! Begynner vi å være ferdig med det? År etter år! Nei, vent litt, Erlend. Kan jeg bare si? Nå må du roe ned! Det er noe! Sami Alf! Ja, Fred Buljo... Jeg kan jo ikke! Jeg er ikke en samisk artist. Og Mari Boine, hun er faen ikke moren min heller. Mun on aina sosiaala medien, at olomot kilkorasta ei bitch hashtagga tuareväitä alla bitch takkar lappa. Profil. Är det nödvändigt i ett norskt samfund i 2021 att si ordet lapp? Du din vite jävel. Ninna Niemeinin eller Marie, mutta don har den har Tätä Isaksen. Ehtelemäl löppiilä. Kilkorast. Ei go vai. Aina vaikka kilokras miisi. Ja alle chakt ja käs. Tää on piroda ja ilman sisät. Mä lähden pyydäin pitchtä ja tämän profilgovi tämän hashtag. Tämä on täällä, mutta minun haluaisin meiltä kova ja mä en välttä med tämän promos i Sönnibet Stjärnekams. Mä haluaisin läkt upp en meiltä. Bara för det jag har på huvudet så är det inte en lapp. Mutta minä menen ilman, että tämä hashtag. Mä ei ryhny paljon, ei ole mikään hashtag. Eller det kan du märka, men jag har inte märka. Du bara sitter på forum och skriver om gruva, att vi ska driva gruva. Du tänker inte på klima eller språk eller... Jag har fått höra från satans hela de lokala avisen och NRK kallar ju mig fan för en samisk artist. Lägg dem väsig en däckar rasistisk... Lägg dem väsig en däckar rasistisk siellä hemmin. Statistisk centralbyrå. De bara droppar på att den. Det är helt påverkande i världen. Alla bara har hört att sluntra. Du har upplevt att få en... Nej, jag ska inte säga det. Men hvis jag bara kan få si först. Jag kan synge sån där vänskapsjojk. Sån att de här rasisterna, de är mycket rasismer med. Man vet att samma kille. Han gick och sabi allt. Allt är så kul. Piss han. Jeg har jo vært med i Skal vi danse. Jeg liker jeg litt nå. Bare har jeg delt her til deg. Elfargaden. Det er ikke noe som jeg er redd. Alalalala, lik hun går meg dansestene. Men hvis vi går tilbake til musikken din som du har... Hvis vi går tilbake til, så blir det enda verre. Nordsame lette meg hårsår. Den er på samisk. Det er rasistisk, for jeg er ikke en samisk artist. Jeg hørte jo ingenting der og da, men jeg merket at den bare trakk seg litt tilbake. Nei, jeg står på deg like før du begynner å grine, og jeg gidder ikke å stå og se på deg. Sånn at Alma han hadde single, da. Jeg er ikke single. Jeg fortalte om kjæresten min på i hvert fall 3-4 talkshows. Den gjør ikke targ. Men jo, helvete. Skal jeg kalle byrå til å være ved munnen? Ikke om vel etter, men han tar jo ikke alle artister. Hun i nasen, han går av i totell. Renka på, min mann. Renner til! Oi! La min låte om kvessen, jeg må sette den i påhetsen. Puhutu läkennys ja täältä läjäämään, mulla on täällä tarvaitaan. Poliista hanni mun pettin, jolka oli rektu, kun mä annan tää. Täällä tarvaitaan! Sei! Ja, da ser det som de vi fikk med har en så ganske forskjellig forståelse for hva Nok Nu-kampanjen egentlig er. Men hva med oss? Har dere to opplevd samehets? Ja, det har jeg faktisk. Det samme har jeg jo. Og jeg. Så 100% av samene i dette rommet har opplevd samehets. Sånn ser. Nå er det nok. Da er jeg vei der. Yes, det er det bare. Nice. Ole meg der litt. Du kan sette joikagak i Elvor 2021. Seriøst. Ok. Nå er det lærmest hva jeg debatter den. Vi har alt rakt en video, dess. Ole. Greit at det er alvorlig tema. Ja. Vi har hårsåret. Et opp. Thank you.
Ja.